Seljord. Først på leit etter fin bygdekunst og glemd bygdekultur. Det børjar i Trollbotten. Er det godt det ikke unge Hans Karlsson skal sitte på dessa? Ja. Du har gamla böcker du, Lavrans. Ja, hör en del, ja. Vad är detta för raritet? Är det Ramus? Nej, det är inte Ramus. Det är Kinnfullbok i det. Men denna här då? Ja, det är hustförstillen. Ja. Ja, väl. Kan du förlåna detta av dig till utstillingen idag? Den kan du förlåna, ja. Du måste inte glömma barnegryta då. Nej, för andra ting. Då får man ut detta här. Det är något som många raritet här ut då. Jag kan pröva om det passar. Jag vill att jag reser ner med sängen utan att ha en krona som passar. Så ja, det gängar det. Det är där, ja.
akkurat her, ja. Jeg synes ikke det passer fint akkurat hans pølse der. Hans pølse. Hør så. Nå tar vi den. Der. Sommarutstilling er salgsutstilling. Det meste av samtidskunsten får prislapp ved siden. Det er langt over 100 utstillere i år, med inn på 300 utstillingsting. Til dette kommer da hovedutstiller og all gammel bygdekunst. Ja, det er kveldtroen, sier jeg. Grønt. Det er det knivene, det kan bare vente. Husekniver, arbeidskniver, lesebok. Husgud, den må vi ha. Men hvem fær nå stille ut her år etter år, Terje Grøstad? Ja, først og fremst så har vi en gruppe kunstnere som har sterk tilknytning til Telemark, og særlig da til Seljord. Det har vært naturlig at vi har bygget på de kunstnerne, men hovedtyngden kommer fra andre kanter. Vi kan jo si det slik at det er vår hodepine hver gang når vi skal lage utstilling, og finne ut hvem vi skal invitere. Vi bygger det på invitasjoner. Vi er en komité av kunstnere som går igjennom utstillingen og forsøker å finne frem til noen nye navn stadig, så noen må jo gå ut av og til, og nye kommer inn, slik at vi forsøker å holde så høy standard som mulig. Ja, ja, har vi en passivisjon der. Ja, så har vi da den måten der. Ja, så kommer den. Store her borte. Ja, jo, det er fint. Får jeg se? Så kan vi ha den lyse inntil. Auland på skolen er reservert havutstillerne. Trekkplasteret hvert år. I år skal Erik Wernskjold glede med kjente tegninger og måleri. Velvilje fra Nasjonalgalleriet, Bergens kunstsamling og private eiere har gjort dette mål. Ja, det var det jeg tenkte du skulle spille. Sånn, tenker jeg. Da så tar vi den her. Så gir du meg den kniven her. Høtt var vel en teledøl uten kniv og slir. Kniven er et redskap som er fygt menneske gjennom lange tider, og fortjener som menn utstillingsplass. Statussymbol, arbeidsredskap, til daglig bruk og til kunst. Brukt til dåd og til udåd. Telene har alle lagt skjul på det. Denne her er en av de eldste vi har her. Den er fra 1611. Den åpningen der står nede at det er gammel kukkelbrukakering som bruker den. Vi må prøve oss å ikke få det for fullt her, men kanskje hvis vi trekker det der litt, så ikke blir helt platt. Så skal vi være sammen med den der og den. Barnåret 1979 skal markeres. En venter Riksgalleriets utstilling, og i teken